Ja, da er det vel egentlig bare å ønske velkommen til to av våre beste kombinerte løpere, Jens Lurås Oftebro og deg, Jørgen Gråbakk. Velkommen til podcasten Skisporet. Jo, takk for det. Takk, takk. Vi kan starte med deg, Jørgen. Nå sitter vi på Lillehammer før helgen her. Hvordan kjennes kroppen ut, og hvordan har sesonginnledningen vært for deg? Jo, først og fremst så kjennes jo kroppen veldig bra ut. Jeg føler meg godt forberedt til sesongen. Selv om det har vært en litt annerledes oppladning enn jeg har vært vant til sånn historisk, så føles det bra. For du har jo blitt pappa. Hva er den største forskjellen du merker der? Ja, som du sier, jeg har blitt pappa og fått med bygd hus og fått med større bil, så jeg har skåret voldsomt med sånn voksenpoeng siste halvåret her. Nei, og det er klart det er litt annerledes. Det fordrer at den er strukturert, til dels veldig strukturert, også når den har litt studier sånn på siden, og litt jobb på siden. Så det er en kabal som skal gå sammen for at det skal fungere både for meg og for dem rundt meg. Så, men det har egentlig vært en veldig fin utfordring, litt sånn ny situasjon. Det var fort å bli litt sånn mett etter et sånt mesterskap som både jeg og Jens hadde i fjor da. Men det faktum at så mye har endret seg har egentlig vært en litt sånn der, ja, det har vært, jo gitt litt ekstra motivasjon. Kan jo kalle det endring i situasjonen der for en utfordring på enkelte måter, og så en gave på andre måter. Så det har vært veldig fint. Du er ikke den første som har prøvd å lykkes som toppidrettsutøver med en liten en. Vi har jo en på laget deres også, Jarl, som viser at det er mulig, så du har ikke noe skyld på deg hvis du går dårlig i vinter. Nei, jeg ser jo både Jarl og Tignes brødrene, og sånn, de presterer jo som aldri før, så det er jo mer et press på mine skuldre egentlig for å prestere enda bedre enn jeg har gjort. Så nei, det skal gå veldig fint. Jeg har mye bra folk rundt meg som, først og fremst samboerne, som hjelper meg veldig, og som tar veldig ansvar hjem, og også har mye folk som har kompetanse på området, som du sier da. Så det skal gå veldig fint. Du, Jens, du driver å bli voksen du også. Du driver å ta studier ved siden av verdenscuprenn og i det hele. Du hadde eksamen på mandag, skjønte jeg. Det hadde jeg. Så det var litt stress etter søndagen i Gruka der, å pakke ferdig og komme seg på fly og rett hjem og legge seg og rett på eksamen. Liksom. Det var litt stress, men nå er det jo deilig å være ferdig med den. Det blir ikke så mye lesing, kanskje? Jens har blitt storkar nå, vet du. Ser jo liksom, han er på privatfly hjem fra kurset for å komme seg på eksamen på mandag og sånn, så kanskje det er jo olympiske medaljer gjør noe. Ja, plutselig ble det jo mye annerledes da, etter man tar noen OL-medaljer. Så det er sånn Jørgen har hatt det i 8 år allerede. Så. Luksusliv dere lever, dere kombinert løpere? Ja, fryktelig luksusliv, så ja, det er gode tider. Men du tok altså privatfly hjem fra Finland? Det var charterfly sammen med langrenn og resten, så det var ikke så veldig fullt, så det ble jo litt sånn feeling av privatfly, kanskje. Ja. Dere var inne på det her, hadde et fantastisk mesterskap i fjor, eller i fjor vinter. Hvordan var det, Jens, den suksessen dere opplevde i OL der? Jo, det var jo helt vanvittig sånn det endte. Det startet jo litt trått, kan man si, da, med covid på Jarl og Christian i laget vårt, og så veldig mye usikkerhet da, og mange i karantene, og så klarte vi liksom å snu det gradvis med Jørgen som tok sølv i Lillebakken der, og så gull og sølv i Storbakken og gull i lag, liksom. Det kunne jo ikke gått så veldig mye bedre hvis man ser tilbake på det nå, men jeg var litt skeptisk første dagen der, liksom. Litt nervøs for de testene. Ja, det var liksom første OL, og alt var nytt da. Så var det liksom sånn her OL skulle være, liksom, var det. Men ja, vi kan vel se tilbake på det nå som en veldig positiv opplevelse. Grei OL-debut, det hadde du også i Sochi. Veldig, veldig grei OL-debut, så ja. Jens, han har blitt kalt for Jørgen 2-0 da, så han lever virkelig opp til det foreløpig. Hva ligger i det? Nei, det kan jo Jens kanskje svare på selv, jeg vet ikke. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg har fått det ærlig, men det er vel Jan Schmid som har gitt meg det, men han ser vel likhetsstrekk mellom meg og Jørgen. Det er jo litt kamp hvem som vi trener mest når vi er på samlinger, og trener han et kvarter mer enn meg, så må jeg ta igjen dagen etterpå, så det er litt sånn, kanskje litt sånn Jørgen var i sine yngre år da, jeg vet ikke, jeg kjente ikke han da. Da sto jeg jo i sofaen og hoppet og heia, så det, ja.
Ja, det stemmer nok det. Men treningsiveren og arbeidsmoralen er nok noe som kjennetegner både meg og Jens. Da. Så i tillegg til at vi har en lei tendens til å dukke opp når det er store anledninger, så det er noen likhetstrekk. Vi skal snakke litt mer om treninga deres, og så skal vi prate litt om kombinertsporten generelt, som har fått et løft, i hvert fall her i Norge, hvor dere leverer altså på et så høyt nivå, som vi kanskje aldri før har sett. Men ser du noen likheter i deg selv, i Jens her, som er, hva er det, 8-9 år yngre? Ja, det var, jeg vet ikke hvor mye yngre er det, Jens. 9 år. 9 år, ja. Den er sjukt, ja. Det blir ikke noe gamlere i hodet, vet du. Det er det som jeg føler meg, og ikke noe gamlere enn Jens, sånn, egentlig. Men jeg har blitt det, ja. Jeg ser jo noen likhetstrekk Jens, selvfølgelig. Som jeg sa tidligere, med arbeidsmoral og sånn. Og så noen av egenskapene vi har som idrettsutøvere også, med at vi er gode å gå på ski, har vi kanskje først og fremst styrken vår i langrennsløypa, men kan også hoppe veldig bra. Så, og det kjennetegner jo en god kombinert løper. Ingen av oss som har noe sånt, sånn helt ekstreme enkeltferdigheter, kanskje på sånn utholdenhet, styrke og sånn, men vi er veldig bra på veldig mye. Så jeg tror det ligger mye likhetstrekk der. Da. Hva er det som skal til for å på en måte lykkes i mesterskap, sånn som i hvert fall du har gjort? På en måte prikke inn og være best når det gjelder. Hva er det som ligger bak det? Oi, for første så må du jo skjønne idretten din veldig godt og vite hva som teller. Og i det så ligger det jo at den må være i stand til å prestere på det høyeste nivået. Det har jo jeg og Jens vist at vi er i velkøpssammenheng og også i mesterskap. Og så klart kreves det kanskje litt ekstra for å klare å ta ut de aller beste prestasjonene når alle andre også er i form og når presset er som størst. Så, for det er jo det at alle ønsker jo å prikke inn formen til de her enkeltløpene i OL eller VM. Ja, klart det. Så det er jo noe spesielt. Det er jo derfor mesterskapet er så spesielt, fordi at den er best på den dagen der alle sammen prøver å være best. Jeg kan jo si at i en World Cup-sesong så er det noen som er i form da, og noen som er i form tidlig, og noen sent, og noen fokuserer på VM og sånn, men jeg tror når vi kommer til mesterskap, så prøver alle sammen å være på sitt beste, og det å være klar til å være best den dagen er noe ekstra spesielt da. Så det tror jeg er dels egenskapene som skiløper, men også litt sånn mentalt å klare å være til stede og akseptere situasjonen sånn som vi er, og virkelig hente frem de kreftene som kreves. Da. Mm. Nå er det jo VM-sesong igjen, Planica. Jens, er det noe du går til å tenke på det når du er ute i løypene på trening eller i hoppbakken? Ja, absolutt. Det blir jo første mesterskapet mitt da, med litt trøkk på tribunene. Det var jo ikke veldig mange tilskuere i hverken OL eller VM sist, så jeg tror Planica kommer til å være en veldig fin arena for VM egentlig. Vi har ikke konkurrert der så mye sånn gjennom World Cup, men de har hatt veldig fine hoppkonkurranser der og langrennskonkurranser, og det er jo, ja, i mars og februar så tror jeg det er perfekt. Så jeg gleder meg veldig, veldig mye til det. Ikke sant? Og en ting er VM som kommer nå, men neste ski-VM igjen, 2025, på hjemmebane. Er det med at det også ligger litt i bakhodet der når du er ute på de der regnende, tunge øktene på starten av vinteren eller senhøsten? Ja, klart det. Det er jo det store som blinker på en måte foran her nå for min del, er jo VM i Trondheim. Så det er pri 1. Så er det mange fine skirenn på veien dit, men det er klart det er en veldig stor motivasjonsfaktor for meg som trønder. Hvordan blir VM i Trondheim, tror du? Så jeg håper jo at det skal bli den folkefesten som folk fortsatt snakker om at det var i 97. Så det fortsatte samtalene i Trøndelag, og det håper jeg at 2025 kommer til å være også 20-30 år etter at vi har gjennomført den festen der. Så jeg har veldig store forventninger. Nå som du har stiftet familie, du har et VM på hjemmebane der i vente. Hvor lenge holder Jørgen Graabak på som kombinertløper? Jeg holder i hvert fall på til VM på hjemmebane, og så klart kommer det jo et OL år etter, som nå har jeg jo klart å få en veldig fin statistikk i OL, og står på toppen av trona der, og det er klart det er jo litt fristende kanskje å være med og gjøre det enda vanskeligere å ta meg igjen da. Så Jens, han kommer jo etter, så jeg må jo klare å prøve å sanke de medaljene jeg kan, og før jeg gir meg, så han får en vanskelig jobb. Legge inn litt noen buffer. Jeg må legge inn buffer. Bra. For det er sånn som det ser ut nå, så er det jo de norske løperne som må slås da, hvis man skal være helt i toppen.
Ja, absolutt. Vi har vært veldig gode som lag siste ja, 3-4 sesongene egentlig. Og Jarl er jo på en måte kanskje den som har vært suveren de siste sesongene. Og så har Jørgen vært ja, helt rå i fjor da, i OL. Så det, vi skal slå hverandre, og så skal vi også slå utlendingen selvfølgelig. De er jo veldig sultne og klare for sikkert veldig gira på å slå oss på hjemmebane i Trondheim, sånn som vi slo de i Oberstdorf. Så det blir spennende å se. Tror du, Jørgen, det snakkes så mye om kombinert sporten, og det her er jo også et tema blant langrenn da, når Norge eller Sverige eller er for dominante da, så ødelegger det sporten. Hva tenker du med det inn mot kombinert? Blir det for kjedelig hvis dere vinner alt, eller? Jeg synes egentlig at vi er en ganske god sits der. Hvis du ser tilbake på siste mesterskapene og siste sesongene, så har du jo klart, i fjor har du jo velkøpssesongen, der du har en kamp mellom Lamparter da, Østerriker og Jarl, helt til siste velkøpring. I OL så har du østerrisk medalje, du har japansk medalje, du har tysk medalje og medaljer, og du har norske da. Potensialet er definitivt der, så er opp til oss i sporten å forvalte på best mulig måte, og klare å få inn damene da, i OL, og klare å bygge opp under den utviklingen som er der, og samtidig utvikle oss hele veien, så det blir bra. Vi i Sviks har vært med å backet litt disse kombinerte damene. Dere har vært med å støtte budskapet om å få det inn i OL. Hva synes dere om den situasjonen der, og på en måte den perioden vi har vært inne i nå, da, med litt sånn markeringer på start, og hvordan har det vært og blitt? Ja, ja, det har vært kjempebra støtte etter den kampanjen vi har kjørt. Veldig mye oppmerksomhet, og også et helt felt som var med på en markering nå i Kusamo. Sterke bilder. Ja, veldig, veldig gode bilder. Veldig sterkt og litt sånn stolt over at ja, vi satt i gang det der på morgenen den dagen og fikk med oss hele feltet på en sånn markering. Det forteller mye. Og så er det jo klart det er en enkel kamp og selling. Damene var jo med for første gang i mesterskapet 2021. Hadde en kjempefin utvikling frem til da. Noe som har imponert meg i hvert fall veldig i kaller den utviklingen, da. Og i etterkant av det så blir den jo mer og mer imponert, ikke bare av utviklingen, men av nivået. Så å klare å bygge opp under det og få dem inn på OL-programmet i 26 hadde betydd veldig mye, og tror jeg har vært et kjempeløft for dem også. Så det er en kamp vi kommer til å jobbe med hele veien. Vi må oppfordre folk til å gå inn og skrive under på denne underskriftskampanjen som begge dere har delt, og som i hvert fall man finner på Gyda sin Instagram-konto og på Sviks sin. Og en ting er jo imponerende det nivået eller den stigningen de har hatt, men det å på en måte, hva tenker du, Jens, det å på en måte satse på en idrett som egentlig ikke eksisterer, hva viser det av styrke? Nei, det blir jo veldig vanskelig for damene, på en måte skal vi satse på kombinert som kanskje ikke er noe fremtid da, for damene skal vi heller satse på hopp da, eller langrenn da. Så jeg tror det er veldig viktig å ha tilbud der før du ser den virkelige veksten da. Og så synes jeg synes det er litt snodig, fordi de følger liksom utviklingstrappen til kvinnehopp veldig da, som hadde liksom prøveevent i 2014 i Sochi, som var liksom 5 år etter første VM-et deres i Liberec da, i 2009. Og liksom allerede i 2021 så hadde de et veldig godt VM, og da er det liksom 5 år da til 2026, og så skal det avgjøres nå på en måte. Så først og fremst er det veldig skuffende at de ikke har fått lov i første gang, og så må vi bare gjøre det vi kan for å få det inn igjen. Vi får håpe det går veien både for jentene, og dere skal i hvert fall til OL og kjempe der. Nevnte innledningsvis litt treningsprat. Vi har mange motionister som lytter til podcasten, som suger til seg alt av erfaring rundt det med trening. Det er vel kanskje ikke så mange som kjenner seg igjen i det å gå i hoppbakken og så gå på langrenn etterpå. Men Jørgen, hvordan trener en kombinert løper? Hvordan ser en typisk uke ut? Det er det som er så herlig med å være kombinertløpere, at de ser ofte veldig ulike ut i ukene våre. Så vi skal være gode på veldig mye. Så jeg bruker å si det at kombinert er en sånn en øvelse i prioritering og kompromis. Du skal prøve å bli god og gå hopp og ski, men den treningen du gjør for å bli god på hopp og ski, den er direkte skadelig for det du gjør
når du skal gå fotballski, og motsatt. Så, du må finne balansen der. Du må finne balansen, og du må være veldig flink til å plukke ut det som viktig. Da. Så jeg tror det nok en kombinert løp jeg veldig god på. Og så er det jo kanskje litt sammenlignbart, jeg vet ikke hva du synes er ens med den lange treningen vi gjør, som en, også en motionist kan gjøre. Da. Jo, absolutt. Det er jo, vi har på en måte litt begrenset tid. Da. Vi kan jo liksom ikke trene mer enn ja, opp mot 600 langrennstimer. Hvis vi gjør det over det, så går det veldig ut av hoppinga. Så vi har på en måte gjør det best mulig treninga på den rammen da, på 500-600 langrennstimer. Hva er det du fokuserer på da, og få gjort? For min del så legger jeg veldig vekt på kvalitetsøktene. I hvert fall to liksom, løpet av sommer og høst, da, to gode terskeløkter, ytrøkter på ja, varighet opp mot 60 minutter dragtid. Og så er det gjerne langt opp mot 3 timer løpet av uka, og så litt sånne fylløkter rundt hopptreningen, men det er liksom ikke voldsomt. Og så blir det liksom litt periodisering enkelte tider da, hvor vi ikke hopper like mye, sånn som på høsten for eksempel, hvor det ikke er mulig å hoppe så mye, da blir det kanskje enda mer langrenn, men da må man da ta høyde for det når man begynner å hoppe igjen. Da. Så det periodiserer jo litt, men sånn standard så er det liksom to kvalitetsøkter og en god langtur da, som gir seg ut. Kjenner du deg inn i dette, Jørgen? Ja, definitivt. Det blir jo en sånn modell vi kjører mange av guttene på laget, som vi responderer på. Så det blir, som Jens sier, litt begrenset med tid, og da må du være flink på å sortere ut hva som er viktigst, og så ha veldig sterk fokus på det. En sånn typisk terskeløkt da, 60 minutter, sier Jens, hvordan ser den ut? Hvor ligger du i pulszone, og hva er på en måte fokuset der da? Der er vi jo litt ulike. For min del så trener jeg på veldig enkle parametre da. Jeg kan bruke puls, men jeg har veldig fokus på min egen feeling da. Ja. For inntrykket mitt er at puls, i hvert fall for min del, varierer ganske mye. Så hvis jeg skal gå utelukkende på en puls, som at jeg skal gå på 165 puls, så har jeg en tendens til å, eller jeg føler i hvert fall at jeg har større sjanse for å bom, enn hvis jeg går på min egen feeling. Ja. For det er veldig sånn, pulsen kan svinge med dagsform, med temperatur i lufta, med veldig mange ting som kan påvirke pulsen da. Og det tror jeg er en ting som jeg dro veldig nytte av, for eksempel OL, at jeg kjenner min egen kropp veldig godt og kan egentlig gå i tre terskeløkket og si hva jeg har lagt hatt uten å ha en eneste parameter å styre etter. Så det styrte jeg veldig godt på i OL, der vi var i høyden, og fikk godt utbytte av det. På hvilken måte da? Nei, altså, da kjenner jeg meg selv veldig godt da. Jeg vet at jeg må åpne den litt fornuftig. Og så kan jeg styre den intensiteten veldig godt, selv om det er et OL, og man har veldig lyst til å gå veldig fort for å ta den med. Det er kunst. Hold igjen da. Ja, så det er en sånn disiplinøvelse da, som jeg kom veldig godt ut av den gangen. Så jeg har ikke noe sånn, jeg kan ikke si til deg at jeg styrer på 162 i puls, selv om jeg vet at på en normal dag, så kanskje jeg kan ligge fra 160 til 155 til 165 for eksempel. Det er en sånn fin range for meg hvis alt fungerer som normalt. Men så er det veldig mange dager som er påvirket av veldig mye annet, spesielt som kombinertløper, der du kan ha en styrkeøk dagen før eller hopping dagen før som er med å påvirke den dagen. Du er ikke så, du har ikke en, hver dag er ikke så lik på feeling som det er for en langrennsløper. Så du er veldig avhengig av å ha god feeling selv. Ikke sant. Hva med deg, Jens? Kjenner du kroppen din like godt som Jørgen kjenner sin? Jeg tror ikke jeg kjenner den like godt. Jeg har jo, noen år å gå på, 8-9 år å gå på, da. Ja. Men jeg prøver å lære litt annet, og jeg er jo glad å liksom ligge innenfor den pulssonen jeg skal gjøre når jeg går økt, på en måte. Men sånn som hvis man har hoppet en dag her på Lillehammer, og det er en varm dag for eksempel, da, så skal vi gå opp til Hafjell, da kan det hende at pulsen er litt høyere enn den vanligvis her, for eksempel. Da, og da er det jo greit å kunne kjenne litt mer på feeling, og bruke laktat, det er også veldig fint verktøy. Da. Du har jo noen år å gå på, som du sier. Som ung kombinert løper, da, nå har jo du slått gjennom, men hva er på en måte hovedfokuset i ung alder? Er det å hoppe godt, eller er det å gå godt på ski, eller hvor er på en måte det viktigste man kan jobbe med som en yngre løper? Det viktigste som jeg ser det er hoppinga, egentlig. Jeg sto egentlig gjennom som en veldig god hopper, og ikke så god langrennsløper. Og så tenkte jeg neste sesong at nå skal jeg bli god på ski også, og da bytte jeg jo helt om. Da ble jeg jo dårlig hopphakken og veldig god på ski. Så det er nok bedre å gjøre litt mer som Jarle har gjort da, at han var veldig, veldig sterk hopper i starten, og så bygde gradvis på en mengde og en langrennsbase da.
Og så har den begynt å gå fortere og fortere, men fortsatt hoppe like godt da. Så hvis jeg skulle gjort det en gang til, så hadde jeg tatt den langrennstreningen litt mer gradvis da. Hele godt stegende. Hvordan var dette da du var ung og lovende? Ja, for min del så kom jeg unge i sirkuset litt på motsatt front av det de gjorde. Jeg var veldig sterk i oppbakken, men hoppet litt for kort, så bygde den over tid da. Så kanskje litt sånn som Jens, så burde jeg hatt større fokus på hopp tidlig. Samtidig så var det en litt annen idrett når jeg kom inn. Det har jo, ettersom årene har gått da, så har jo idretten beveget seg nærmere og nærmere hopp. Helt til du ser de formatene som har kommet inn jo med fellestart og sånn, som er i hvert fall på enkelte arenaen tilnærmet en hoppkonkurranse. Så fokuset på hopp har blitt enda større, og det er jo noe som jeg som personlig også er veldig stolt av at jeg har håndtert, at jeg har vært i toppen av sporten i veldig mange år, selv om det har vært en sånn utvikling. Da. Så det er definitivt en utfordring, og så tror jeg for de yngre utøverne som kommer opp nå, så er hopp veldig, veldig fokus. Da. Og så klart det er mye prinsipper både i hopp og langrenn som er ganske like. Det er jo fortsatt fysikk vi driver med, egentlig. Så jeg tror det går an å trekke noen paralleller der som er gunstig for begge disipliner. Du som har vært med i gamet så lenge, hvordan vil du si at kombinertsporten har endret seg de siste 10 årene? Det er ikke en tvil om at det har blitt sterkere og sterkere hoppfokus, og det er jo litt drevet av en person som er på laget vårt, Jalle Riber, da, som har måttet dratt den. Han kom inn som en veldig sterk hopper, men gikk litt for sakte. Og ettersom han har utviklet sin langrenningskapasitet, så har vi jo resten av feltet måtte hengt seg på og vært nærmere og nærmere han i hoppbakken. Så det er ikke noe tvil om at det er en del utvikling på hoppsida som har skjedd de siste årene. Er det nye formater som gjør at hopping har blitt så mye viktigere, eller er det bare at ingen skjønte det før? Det er litt kombinasjon, tror jeg. Det ble jo forandret litt på meterverdi, altså antall poeng du får per meter i hoppbakken for noen år siden. Utstyret i hoppbakken har blitt bedre, så du flyr bedre. Det vil si at du hopper med mindre fart og marginene blir mindre, så det er klart du må være nærmere teten for å starte like nærmere etter hoppinga. Så har du nye formater som kommer inn med fellestart og sånt, som er med å dra det inn med inn, så det, sånn, det har vært en rekke endringer som har dratt litt hver seg, da. Og da, klart, da har summen blitt stor etter hvert. Og så ser du jo sånn som på en fellestart at de beste hopperne også har blitt bedre på ski, da. At du kan ikke ta igjen de 2-3 minuttene som du kanskje kunne ta igjen før, da. Så både hoppnivået har jo gått opp, men de beste hopperne går også fortere, da. Så da er det liksom mindre strekk i et sånt fellestartfelt, og da er det vanskelig å gå fra, rett og slett. Hvordan tror du sporten ser ut om 10 år? Oi. Det synes jeg Jens skal svare på, egentlig. Han har jo direkte... Han er i hvert fall med om 10 år. Ja, han er. Ja, nei, jeg håper jeg er dominerende da, ja. Men nei, jeg tror jo fortsatt det vil være mye av det samme som står igjen. Jeg håper jo at vi da har begge kjønn i OL, og at Norge fortsatt er verdensledende på en måte. Men det er jo, vi er jo avhengig av at det fortsetter at de litt mindre nasjonene tar også steg da, for det er jo 4 nasjoner som skiller seg ut i kombinert, så det er jo veldig positivt å se estlender og Frankrike og de komme på pallen. Så jeg håper jo at flere og flere får øynene opp da, for kombinert og hvor spennende det blir i avslutningen. Om 10 år så har du han her som ekspertkommentator på TV kanskje? Ja, si det. Hvem vet skal man ha om 10 år, men... Du driver og tar utdanning innenfor økonomi. Så hva er drømmen etter endt kombinert karriere? Oi, litt vanskelig å si. Som du sier, jeg går jo en masterutdanning i samfunnsøkonomi, så det er jo forholdsvis bred utdanning. Så er jeg jo veldig glad i å jobbe med folk og ledelse, så jeg fascinerer meg litt. Og har jo den kompetansen fra idretten som jeg også kan bruke i mange sammenhenger. Jeg har fått meg jobb i BDO. Og jeg må jobbe med utvikling der av de ansatte. Og jobber du da deltid ved siden av satsingen? Ja, det gjør jeg. Ja, så det er veldig spennende arbeid. Ja. Så får vi se om jeg fortsetter på det, eller om det dukker opp andre muligheter. Jeg tror det virker som det er en del muligheter, i hvert fall når jeg skal velge å legge bort skien, og så tror jeg jeg skal finne på noe kult. Og skal definitivt følge med Jens hele veien, så han skal ta opp arven. Så det blir artig å være på. Hvordan er det, Jens, å være på lag med legender som Jørgen her, og Jarl, og liksom de største vi har hatt gjennom tiden da?
Nei, det er veldig kult. Det begynner å bli noen år siden jeg kom inn, men da var jo også Jan Schmid med, og han er jo noen trener liksom, så det, man går rundt litt de samme folka som man så på TV for ikke veldig mange år siden da. Hvem er det du så opp til da? Nei, det var jo den gjengen her da. Det var jo en video som gikk rundt etter OL der, hvor jeg sto og hoppet i sofaen og så på Jørgen og Mohan gå inn til 1 og 2 i OL. Så det var jo de jeg nå er på lag med egentlig da, som jeg så opp til. Så det er, de har veldig mye kompetanse og veldig flink til å dele erfaringer. Og ja, det er sånn som mange sier, jeg liker liksom å følge litt hva de andre gjør da. Så jeg vet jo, det er trygt, i hvert fall i OL. Så er det bare trygt å prøve å følge Jørgen hele veien. Så det var litt taktikken det også. Ja, det blir kniving i VM i hvert fall til vinteren. Vi gleder oss veldig til å følge dere denne vinteren. Vi Swix, dere går jo begge med staver fra Swix, Triac 4-0 Aero. Så vi regner med å få se noen gullmedaljer med den i vinter. Det håper vi å lever. Tusen takk for at dere var med i podcasten Skispor. Er det noe dere brenner inn med på tampen? Takk for en veldig fin samtale. Jeg tror både jeg og Jens, vi satt veldig pris på en god samtale, så det var veldig trivelig. Det er godt å høre. Og så må vi oppfordre folk da, til å se på alt har kombinert i vinter, og når det kommer til VM, det kommer til å bli så spennende. Så får vi se om det blir dere to, eller Jarl, eller noen andre som skal kjempe der om gullmedaljene. Det blir spennende å se. Hvis vi skal spå litt, hva tror du? Hvor mange gull tar Norge i kombinert? Hvor mange øvelser har vi, Jens? 4? Ja, så har jo damene igjen. Så det blir 5 gull da. Si 5 gull. Vi lar det være siste ordet. Ydmykt. Ydmykt. Takk for at du lyttet til denne episoden. Lykke til utover sesongen. Takk for det. Så høres vi igjen senere.